Ok, folkens, da er det på tiden en walking closet tour. Her kommer vi først da inn til skoene mine. Og noen av veskene mine. Her har jeg da noen litt mer fargerike og nude-fargende skoene. Her har jeg Michael Kors-veske, Michael Kors lommebok, og så er det en Donna Karan-veske her. Veldig glad i den. Så de skoene her er på en måte bare pyntesko. De er helt grusomme å gå i, men de er sykt fine, så de er så fine å ha bare til pynt og til noen bilder. Ellers så har vi litt flere høye hæler her. Litt med spikes, skikkelig, skikkelig spikes, og stiletthæler, kan du si. Litt forskjellige. Men her er det enda flere høye hæler, litt mer boots-aktige sko. Svarte, sant? Her er det litt mer hardere, litt mer vintersko eller kveldsko, sant? Det bruker jeg ikke så mye nå lenger, men jeg har det for det. Let's buy, vi kan se oss selv! Så er det videre innover her, en kommode. Hvor jeg har årets videoblogger, Gullsnutten 2015. En kalvase, en del diamanter strødd rundt. Selvfølgelig ikke ekte. I wish. En liten orkidé. Bare litt Victoria's Secret pose. Og nærlak som jeg har designet. Stina Blag. Og her i de skuffene her så er jeg litt undertøy og litt forskjellig sånn. Trenger ikke gå så veldig mye inn på det, for det synes jeg blir litt veldig privat. Men vi kan jo gå videre borte ved her. Vi har alle kjolene mine. Så her er det alle mulige farger. Selvfølgelig fordelt etter farger. Der er vel min favorittkjole, for den er veldig sånn prinsesseaktig. Ellers er jeg veldig glad i den her også, som er rosa kjole. Og så er det jo denne her jeg er veldig glad i, ja. Ja, litt mye forskjellige farger og sånt. Her har jeg alt av smykker. Vær så sykt forsiktig når jeg tar den ut, så ikke alt blender seg bare. Her er alle smykkene mine, alle lommebøkene, nei, alt av klokker, rødobber, kjeder, ringer, alt mulig egentlig. Så her er det mange godbiter som ligger og bare finnes, holdt jeg på å si. Jeg elsker de her. De er så pene. Og de, ja. Det er bare sånn. Jeg elsker når alt ligger sånn her, for det er så lett å se alt. Det er så lett å bare velge ut hva jeg bruker. Ja, så lukker jeg dem. Og her har jeg litt solbriller. Viktig å ha et par å kunne velge mellom. Her er alle mulige farger og fasonger, og ja, nå er det et par som ligger oppe i veska mi også, så det er jo noen som mangler der, men ja, noen å velge mellom. Så, her er det The Pink Drawer. Her er alt av treningstopper, og singletter her, trenings-BH-er, litt lengre gensere. Og sånt. Veldig mye rosa. Og her er det alt av treningstightser. Den ligger her av tightser. Her er shortser. Nå har jeg jo nettopp kastet mye av det da, så det er derfor det ser litt tomt ut egentlig. Så kan vi gå over hit. Og her har jeg også veldig fargekoordinert. Det er jo hele raden her. Det er alt grått her. Veldig glittrende paljettjakke. Med grå ting og brune ting og sånt. Og så er det en hylle her. Det er bare litt forskjellige hodplagg ting. Og her er det bare noen vesker som ligger litt sånn halvveis fylt til bulter egentlig. Så er det bare skjørt egentlig. Så her er det litt mer
litt sånn festvesker, lommebøker, sminketoalettmapper, større vesker, ja, mye forskjellig sånt egentlig. Denne synes jeg er så sykt kul. Altså, look at this. Og så, skuffen under er stappfull med alle mulige vesker og toalettmapper. Og det er bare mye ting, for alt det er så sykt mye vesker. Så er det dette skapet, som på en måte bare er litt hengeklær. Dette er alt det svarte klær jeg har. Eller topper. Vent om denne sykt kule skinnjakken. Som jeg elsker. Så er det egentlig bare alle mulige svarte topper og gensere. Måten jeg pleier å sortere er at jeg tar minste singletene først. Altså litt sånne større, lengre singletter. Og så singletter med tykkere kant her oppe. Og så begynner jeg på litt kortarmede gensere. Så langarmede. Og så til slutt liksom tynne jakker og vester og tykke jakker. Så det er sånn på en måte jeg har sortert alt da. Så kan vi gå opp her, hvor jeg har alle de fargede klærne mine. Der er det mye farger. Selvfølgelig alt er fargekoordinert. Det ser penest og lettest ut å finne noe sånn. Veldig fin skinnjakke, den er veldig glad i. Det ser sånn ut. Så er det rett og slett bare alle mulige farger du kan finne her da. Den her har fått av Per Fredrik, kjæresten min, Pellicate, Keep Calm and Rock On. Den er veldig glad i den t-skjorten da. Så har vi alt i beige og hvitt her. Lenger ned så har vi også shortser og noen skuffer. Men først, skal vi se litt her. Så er det alt beige først, litt skinnjakker. Den er en gammel skinnjakke jeg har fått av moren min faktisk. Den synes jeg er så kul. Så her er litt forskjellige sånn gensere. Jeg er veldig glad i magetopper. De henger jo her, chilleren. Og her er shortsene. Her er litt ekstra hengere. Og her er alle shortsene mine. Jeg er jo litt glad i high-waist shortser, som dere kan se. Så her er en del av de. Så her har jeg litt med jeans. Her er det hele jeansene mine. Det er alle de som er liksom i farger og litt annerledes. Ikke jeans, men bukser på en måte. Så litt lysere jeans og litt forskjellig egentlig. Og nederst her så er det litt mørkere jeans. Nå er en del av det på vask da, så det er ikke stappfullt her. Men ja, her ser du en del av de svart og mørkeblå og sånt. Så det var hvordan hele walk-in classroomet ser ut. Kontor eller sminkebord, kontor og sminkerom. Tour kommer neste onsdag, og så forhåpentligvis kommer house tour hvis hele huset er ferdig. Regner med alt er klart innen da. Så da er det bare å følge med. Husk å like videoen hvis du synes videoen var bra. Og hvis det er noe som jeg lurer på hvor ting er fra sånn, så er det bare å spørre i kommentarfeltet. Skal jeg prøve å svare så godt jeg kan, så takk skal du ha det bra!